Læran om bortstrykkingsna mer ekkelig kær. Til jeg drømte henne. Jeg drømte bortstrykkingsna. Arne var frelstur. Tror ikke det Arne var frelstur? Nei. Ja, kanskje tvår det Arne ble frelstur, ja? Nei, tror ikke det Arne ble frelstur, ja? Ja. Drømte jeg bortstrykkingsna. Jeg drømte at vi hadde vært i havn. Foreldren kommer, og jeg og Lutlersøsten så at han fyrir bor Ronavik og kom nord til Brunna ved Streimen, og da kom bjørst ljøs undan fjallene der som tunnelen er. Flikvandi ur estri og vestur størst bjørst kvitt ljøs, og durdar ljøs, vi nekvar fyr. Og folk blev suga opp, for flikvandi opp til dette ljøset. Det hendte bare 8 sekunder, så vi nekvar fyr. Men det er akkurat som togjen stekka opp, det hendte, ut i det hendte, akkurat som slow motion, eller sånt der. Men gjøren skalv og bryggven brottna og datt i havet, tar det overfrelstur, altså. Det er en etterblad vi bjør til Misjonsvik og i Misjonshusen av Glivron. Jeg var ikke mindre enn 2 personer i skolen, Ronagar skola. Og jeg får kattlar på beina veien. Mykje kvalitet til et ettermøte ut av Sjama som Ronavik takka Jesus for frelsena, ble frelstur. Sier bare gå Jesus frels med. Og ble frelstur. Ordentlig. Så fortsetter Misjonsvikan. Misjonsvikan kort i øyne viko. Sørste kvalitet i Misjonsvikan, så får jeg samme dreimen atter. Vi tar vi i havn, kommer køren til nord til Brunna. Og så hukser jeg, og i tog dreimen, dette er så utrolig klart. Jeg hukser, nå for dette ljøs jeg kom undan fjallene her. Nå for Jesus kom atter, jeg hukser nå ikke om Jesus atter, men det er bortstrykningen, det er ikke Jesus atter komma. Men det er Jesus atter komma for det frelsto, men det er dømeren for det frelsto. Eller det tar bare Guds vrøye, Guds og det er ordentlig alvor. Jeg skal ikke si at jeg ikke kunne bli frelst under, det var jeg ikke. Helt ærlig, jeg tør ikke svære på det. Jeg var bare til at, du kallar, så tenker man Jesus i det. Det er det eneste jeg tør jeg sier. Men, ja. Og vi kommer altså til Brunna, og at det ljøset kommer undan fjallene, gjør dem sine sjelva, og det blir så krita kvitt. Det er akkurat som hvis onker teker bøyla til bøynten i ansiktet der, ved en kraftig blitset, det er alt skøynt, du vet det. Og jeg ble riktig opp, vi nekvar fer opp i ljøset, så enda jeg dreimeren. Jeg var så glad for denne dreimen, for om man skulle bøynte om man skulle og fortalte det for flere vin og kommer, og øyn spurte om han kunne bli frelst røysene, så får vi inn i en stov og bøy sammen, og han ble frelst. Ja. Jeg vet at det er en borstrykking, og det er utrolige krefter ute i det, er rena borster fra Guds folke, trunne av borstrykkingene. Jeg vet hvordan at han for det er ikke god, det er Satan. Og hvor det skulle halde til at vi skulle gjøre trångtene, det er for å bo imot forstand, altså. Det er den trångten her, hun er til jødene. Hun øyter seg Jeremia, Jacobs trouble. Trångt er det var Jakobs, eller trångt er to Jakobs. Og han skal være frelster ut ur tog. Hun er ikke for Jakob. Så borstrykningen, hun skal hente. Når henter hun så? Ja, vi får suttja. Jeg vet ikke hva sier, men hun henter. Om det er pre, eller midt, eller angsten her i middelen, eller lydsen du får bo i, når det er, vi klarer ikke det. Det er ikke nok. Hvor skal du vite om det er pre, eller midt? Jeg vet ikke hva sier. Men det som jeg vet ikke sier, det er at du tror på bortstrykningsene. Lett ikke noen rena fra der trunna av bortstrykningsene. Jeg sier som er at jeg kan ikke annet trykva av bortstrykningsene. Du kan stå og lære det. Og så sier jeg som, ja, men det stender bare her i 4 Thessalonikerbrev 4:13-18, stender det ikke ærestande. Jo, vi har det profetisk i Enok og Elia, og ikke minst Jesus selv.
Og at det en gudslæra, en bibelsk gudslæra. At det vil si Guds ord lærer dette. At det er Guds læra, Guds egna læra, som han har lært dere i sin åre. Og det som Paulus har lært til Salonike menn, det har han lært alle menn, alle mannjøyder altså. Og god vil lette det skriva ned i sitt år, og det til okkara tog. Det skriva til okkar. Takk og lov. Og ja. Ja. Og ja. Gjerninger apostlene 2:42, høyre her. Og det helt du fram støvfastlige og i apostlene godslære. Som spotta alt som er godslære. Jeg har mot egna, altså. Eller jeg var bedre, eller det var ikke bedre enn skriften selv. Jeg var ikke bedre enn skriften. Jeg vet ikke hvordan det er Jesus kommer atter. Jeg vet ikke om det er pri eller mitt. Det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det er pri. Jeg tror ikke for sånn at nekra grunn for at vi skulle jøkna så trångt den her, til hun til Israel. Det kom Israel herdeist. Det kom blindløg over en parst av Israel. For frelsen skulle komme til høytningene. Hva skjer oss ned? Rom 11:25. Til det ville de ikke prøve at tid skulle være avvidende om dette landarmål, at ikke tid skulle være viser ut til egne metingen, at blindløyge lotvust hendur for Israel, inntil høytningene fytling kommet inn. God lett blindløyga kom over Israel, og så kom nøyen frelsan gledebådskapen til høytningene. Frelsan kom først til Israel, gledebådskapen kom først til Israel, skulle prætika seg for alle jødene, og ta væran så. Men minns du til at du her i gjerningen av apostlene, Paulus og tar til risto støv i under føttene, til jødene var her der, til ikke lusta. Så satt der fra i det er å fære til høytningene, og ta før til høytningene. Så her hendte jo skifte. Gledebådskapen kom til høytningene, ta jødene hadde alle hørst, alle bygdene i Israel hadde hørst, så kom gledebådskapen til høytningene. Og nå er ferien rundt alle hjørnene, ta alle folkesløyene har hørt gledebådskapen, ta skal Jesus komme atter. Det sin gledebådskaper, kongadømsen skal være prætkar for alle folkesløven, og ta skal enden komme. Ja, inntil høytningene fytling kommet inn, så nek som god void færre takke møte Jesus. Det som oppskrivet i Lufsens bøk. God void, han kjenner endan fra byrjan, han vet alt. Men vi tar lukka av en fri vilja. Det opp til tøyen om du tekker møte frelsene, men god void er om du først takker møte et litt. Hatt er predestinasjonen, så som Bibelen lærer det. Og så skal alt Israel være frelst. 18 til. Alt Israel. Bæg og i trångtene, ta vel god så 144 vittner opp, som prætka for Israel, og kanskje vi er i dom og ta vet ikke. Nei, trykk tar det mest sender til Israel. Ta for Guds fokus atter av Israel. Og ta trykk vi faktisk at Guds røye kviler av øtlen heimen utenfor Israel. Ta har vi god rykt borster kyrkene. Halleluja. Det gavast det glede meg. Jeg var riktig borster. Det er en borsterikking. Guds år lærer det. Det er mer lykka fortkvatt, og hæsen sier, at du finner ikke, og mye alt finner du ånga skrifter, kjøtt om kristen, det har haft Bibelen i 2000 år. Den øyneste skriften som jeg nekka sier, har lært borsterikkingsene, og i 2000 år. Så jeg lær ikke ut arbeid, og alt det der. Blekket alt av blaman. Gjør meg bare Guds år. Jeg vet ta være en borsterikking. Og selv trykker vi på pre-trip. Men om det er 2 veker for boi, trångtene, vi må loja sånn for hva kveta så verer til lukka fort. Ta verer en borsterikking.
Og hon vil åren Jesu atkomme. Men du sørst òsni at ui tui at Israel blev herda, glede bådskapen kom til Israel, han var praktikar for Israel i 70 år, åren Israel blev dømt. Og ui tui byrja òsni kanskje fra 5-8-3, Paulus byrja i færre ut til høytingarna, til å si at ui her, var det så skifte, her som God vende mer egene ut mot høytingarna, og så var Israel kappa av, grønarna kappa av, og rikken ut i utleggt. Men Israel lukka av stamman. Tar stamman. Ja. Tar Abraham, Isakur, Jakob, tar 12 attarfedraner, så kommer Jesus av Juda att. Og tar stamman, som vi setter inn i, ja. Halleluja. Vi klar? Jesu navn. Amen.